Det er utrolig hyggelig å komme ut og så møte HV-soldatene. Jeg har satt umåtelig pris på Heimevernet etter at jeg har blitt bedre kjent med de siste 10 årene. Og det, alle de menneskene som er der med så mye forskjellig bakgrunn. Og jeg har blitt også mer og mer obs på at Heimevernets egenart er ikke nødvendigvis den militære utdanningen du har. Men det er den i kombinasjon med alle de andre yrkeserfaringene og betydningen av lokalkunnskap. Det har jeg hørt mange ganger, men i dag har jeg faktisk fått et helt annet bilde på hva den lokalkunnskapen faktisk betyr.